på skuddmulighet her, Arendal. Får god klem på den også. Nære der, David Tavakoli. Støttepassning. Yusuf, fart i pedalene, blir lagt i bakken. Ingenting. David Tavakoli, nære å få stussa den videre. Innoverskrudd variant. Og der sitter 1-0. Klarert. Kan David Tavakoli ha med seg Jonny Buduson. Spiller i stedet for Henning Andresen, som skyter. Mesut kan på returen. Her er plutselig Jonny Buduson alene. Den går like. Også finner David Tavakoli. Hardt slått. Får også hodet på den. Balalarezo. Nå blir skummelt. Den er godt slått. Mikkelsen vinner den. Får med seg til dørlinja. Ball. Mesut Khan. Venner. Kommer seg forbi også. For skuddet der faktisk. Klapp og babb her. Plutselig er Henning Andresen med skuddet. Den går i tverleggeren. Returen. Sanes finner Mesut Khan. Trekker inn i banen. Skyter også! Ingen andre lag som kan banke skjær.